I denne videoen skal vi demonstrere hvordan man legger en skafoid kalklaske. Denne gipsen brukes typisk ved skafoidfrakturer. Før gipsing bør det alltid gjøres en nevrovaskulær status og tas et røntgenbilde for å vurdere behov for reponering eller kirurgi. Før du legger denne gipsen, bør du gjøre klart følgende utstyr. Fjern eventuelle ringer og legg en kladd over pasientens fang for å beskytte mot gipsesølv. Tilpass først en 2,5 cm strømpe til tommelen. Klipp strømpen på langs i den enden som tres på først, så den kommer litt oppå håndleddet. Tilpass en gipsstrømpe 5 til 7,5 cm med lengde fra MCP til ca. 2 fingerbredder under albuegropen. Velg gips med 10 til 12 cm bredde. Mål avstanden fra tommelens IP-ledd til 2 fingerbredder under albuegropen. Brett gipsen i 8 lag i oppmålt lengde. Klipp av hjørnene på den ene siden av gipsen for å unngå overlapp rundt tommelen. Tre først på tommelstrømpen og deretter gipsstrømpen over hånden. Rull på bomullsforing. Husk ca. 50% overlapp per runde. Ekstra foring bør påføres over benete utspring for å forhindre gnaging. Sørg for at håndleddet holdes i hvilestilling, ca. 20 graders dorsalfleksjon. Forklar og vis pasienten slik at pasienten kan hjelpe til å holde riktig stilling under gipsingen. Dypp gipsen i bøtten med vann. Klem ut vannet og stryk over gipsen med strake fingre for å fjerne overflødig vann og samle lagene i gipsen. Legg gipsen langs armens radialside og opp rundt tommelen. Avslutt i høyde med tommelens IP-ledd. Form gipsen som anvist i videoen. Brett så strømpen over gipsens ender. Legg på elastisk bandasje med ca. 50% overlapp. Pass på at bandasjen ikke blir for stram. Hold stillingen som vist i videoen til gipsen er herdet. Bruk egnet gipssaks til prosedyren. Stram huden under gipsen. Start proksimalt og klipp langs volarsiden av armen til gipsens ende.